Her har jeg dubba en streng med serafil, delt tråden og laget en dubbingstreng med touch-metoden på kapok-dubbing. Da får man en sånn fin, lett, tynn streng. Denne strengen, den isolerer jeg. Da tar jeg tak her nede på tråden, legger tråden opp her i en løkke. Sånn. Legger jeg bare tilbake på stikka sånn. Det er en blanding mellom olivengrønn og oransjeaktig. Så gjør jeg det samme en gang til. Jeg tar ut litt bindetråd. Åpner bindetråden med å sno den mot sols og gi en slakk. Da åpner kordelene seg. Og jeg har nok til å stikke fingeren inn. Og har da tråden delt. Sånn. Gjør det samme her også. Samme sånn. Tar oransje på den ene. Bare tynt lag. Sånn. Og tar oliven på den andre. Sånn. Og spinner det sammen. Pynter på det før jeg komprimerer det. Komprimerer det med fingeren. Sånn. Fått en fin, tynn streng. Og så bruker jeg opp den tråden inntil jeg møter på dubbinga. Nå er det litt lang bindetråd jeg har med øret her. Det er forferdelig glad for at jeg ikke har pedestalstikket. De to her legger jeg sammen. Den første og den andre. Legger de sammen. Snor de to mot sols. Nei, med sols, unnskyld. Snor de hardt sammen. Måler til hvor lang jeg vil ha den. Slipper. Og da har vi fått en alt for tynn bakkropp. Så da lar jeg være å måle til. Jeg tar halvparten. Du ser jeg har en cirka 12 cm her. Jeg tar også bretteren der, sånn at det blir en veldig lang bakkropp. Sånn. Sånn. Da er vi mye tjukkere enn. Og så snor jeg den. Legger den dobbelt. Der kommer Aurivillien. Der kommer Aurivillien-kroppen. Sånn. Klipper. Nå skal jeg feste vingene. Feste vingene, og jeg er forferdelig glad i å bruke sånne syntetiske rette polyfiber. Jeg synes det er 30 ganger bedre enn garn. Kanskje ikke blir så pent, men disse fiberne her, de er i hvert fall lette. De er ikke tunge, og det er viktig for meg. Pluss at når man lager et bakkast, så er vannet borte fra dem. Sånn. Aurivillien har ganske lange vinger, faktisk lengre enn kroppen, så jeg velger å binde inn et par lange vinger. Et par lange vinger. Sånn. Klipper av det overflødige som er bak her. Gnagra heter det med den saksa her.
For den dårlig. Sånn. Da ser du at da har vingen ganske langt tilbake. Vi kan skyve litt på dette her. Det er aldri bindet så fast at man ikke kan skyve litt. Sånn. Bretter opp den. Og samler håret med å dra noen turn rundt. På den måten her. Sånn, da har vi Aurivilli-vingen. Kan den selvfølgelig klippes til i fasong hvis vi vil det. Og så dubber jeg litt til. Jeg bare tar noen olivengrønt. Dubber litt til her på frontkroppen. Her. Sånn. Der passet er litt lang, men vi kan godt klippe litt. Sånn, litt høye vinger i forhold til bakkropp. Og her har jeg gjort klar en klype med CDC. Siden fjæra her ikke er noe sånn kvalitets CDC, så har jeg lagt tre fjæra på hverandre. Og her er CDC'en ferdig i papirklemma. Går jeg inn i bindetråden. Sånn. Og jeg husker første gang jeg brukte serafiltråd. Hvor stort smil jeg fikk på munnen, altså. Her er CDC'en. Tvinner. Legger på CDC. Sånn. Avslutter med noen knuter. Sånn. Og så jeg bare velger å presse opp litt sånn. Den flua her, den blir stående veldig fin på hånden som den er nå. Da har jeg bundet en kapok forlenga dødflue kan man binde på. Jeg hadde ikke gitt å binde den særlig under til størrelse 12. Den her har en perfekt Aurivilli-lengde nå. Cirka en 12 mm, 13 mm. Så dette vil fungere som bare det. Takk for oppmerksomheten.